Ja, men da starter vi da. Ja, kjør på det. Da starter vi da, folkens! Ja, det er bare å kjøre meg det. Nei, kjør på, mener jeg. What the fuck? Hva er det her i oppdraget her? Jeg har alltid hatt lyst til å prøve. Hva er det for noe? Jeg har sett noen folk spille det, og du ser det på sant i tiden. Hva faen? Hallo, dette er her jeg bor. Hallo? Herregud, dette er jo huset til meg og Atle. Vi ser ikke litt mistenksom ut, da. Vi kan jo selvfølgelig prøve å få de til å ikke ringe politiet, da, de naboene her, men spørs om vi klarer å få det til, da. Hvem naboer, de som står ved siden her? Oi, det er en som står og ligger og soler seg. Kan jeg få en pølse, eller? Oi, han går, vent, han går. Ja, grillfest her, jo. Ja. Vet du, hun her er død. Kom igjen, han går inn. Er det hamburger, eller er det en stek? Hva faen er det for noe? Hei, hei. Kom og se på hun her, hun blunker ikke, hun er død. Fader, de har jo ikke vann i bassenet. Kommer dere, eller? Hallo, vent da, jeg skulle se på steka. Det der er vel en stek? De har ikke vann i bassenet en gang her, jo. Har de ikke? Nei, kom igjen, ah, nei vel, da får jeg... Det er jo malingsbøtte nede, jeg. Fader, hun der må være dev, hun. Ja, hun blunker jo ikke. Hun gjør ikke det. What the fuck? Ida, slapp av. Hva skjer her inne nå? What are those? What are those? Jeg prøver vi liksom å nyte omgivelsen her, og så kommer du bare... Kom igjen da! Faen er det du gjør? Ok. Jeg liker også at vi kommer i full time, det er ingen som bryr seg. Jeg er bare sånn, ja, vi gjør det. Hvem er dere? Nei, vi skal bare kikle på huset, det er vi. Åh, fy faen, det er jo jævla her, sånn skal jeg ha det hjemme, ass. Ja, hva jæklig rått er det. Bare at det her som bøkene her skal være filmer og spill i stedet. Ja, du drar sånn spak, og så kommer det sånn pornofilmer. Nei, hæ? Hva gjør du, Ida? Ok, så hvis noen kommer hit da, så ber vi de om å legge seg ned på gulvet og... Ok. Jeg stikker ut og finner den andre, jeg vet ikke hva vi leter etter med noe. Ja, jeg blir der med Ida, ja. Ja. Ok, let's roll. Ok, det er rett under meg, hva skal jeg ned her? Hallo, Vilsen! Se på den nydelige AK-en, Ida! Nei, det kommer purk! Purken kommer! Se der, Tom. Det er sånn bilde der. Ser du det i avisa? Der. Hallo! Hører du meg? Det var veldig snasent bilde han gjør. Ida! Ja! Politiet kommer! Og jeg finner ikke hvor den andre greia er. Kommer du fortere? Du har bare... Er det her Wilson sitt hus? Jeg vet ikke. Og de andre har ikke blitt redde enda, da. Står det ikke på din hvor langt unna det er? Åja, det var politiet, ha det bra! Atle. Jo, det står at det er 10 meter rett unna meg, men... Nei, under meg, men hvor faen er det, liksom? Jeg er i naboen sitt hus nå, så går jeg ned, og så er det ikke noen sånn vei ned. What? Se på om vi kan bare gjemme oss bak sofaen! Oi, politiet kommer inn her, jo! Skudds ikke sofaen. Holy shit! Oi, det er hemmelig vei bak her, jo! Finner du det du skal finne, Atle? Ja, jeg må flytte en sånn bokhylle, for det er den hemmelige gang baken, jo! Nice! Faen, kjær! Hvis du hadde vært der, Tom, så kunne vi spilt billiard. Jeg har lyst til å gå bort til deg, det er det jeg ikke prøver på. Åh! Wow. Åh, jæklig fet bar det her var, da. Jeg vet. Se da, den gangen var bak den bokhylla her, liksom, er det noe rart jeg ikke skjønte en dritt. Vi må ha crowbar, for faen, hvor er det ene? Må vi leite, da? Ja, hvorfor tok vi ikke med det først, da? Åh, selvfølgelig. Åh, kan det jævla gisslet komme seg ned hit, eller? Nei, men han er jo redd. Oi, purken står rett over her også. Han står og går fram og tilbake der, ja. Åh! Jeg dør! Jeg bare kommer opp her først. Det er jo 30 000 stykker her, og vi er ned til den kule barn. Nei, et gissel da. Det kan hende vi ikke trenger den, men da har vi det i hvert fall i tilfelle. Du skjønner meg, Tom bytte skjedeord, så vi åpnet en liten bar her nede, og den ble veldig populær i de 10 sekunder som gikk. Åja, skjønner. Så folk skal drepe oss for å komme inn, det er veldig lang ventetid. Gjør sjekk. Hva faen skjer her inne? Hva er det der? Er det en... Er det pengemaskin? Lager han penger? Hva faen er det for noe? Er det... Kake, eller hva i huleste er det for noe? Er det det der? Den lager penger! Atle! Hæ? Bak deg! Bak meg, det er ingen her! Jo! Hæ? Du, det er rundt da! Jeg kommer jo ikke rundt! Åja, det... Det der er ikke bak meg, det er til høyre for meg, din idiot! Takk! Putt på drillen din, da! Er det der jeg kan ninja slå nå? Pass deg da, pass deg! Ja, for faen! Jeg får ikke lov. Ja, du må se opp da, din idiot! Åja, der ja! Wow! Alle bare drar! Jeg dro i slangen min, folkens! Æsj! Oi! Hva er det musikk og greier da? Er
er det? Må jeg ikke fortsette? Ja! Hvor er du da? Jeg må fortsette å dra i slangen din, folkens, jeg beklager! Stå her, Atle! Atle! Ja, jeg hørte det, men det var ikke... Det var ikke noe bra musikk, det var sånn... Det var det eneste jeg hørte. Ja, vi holder på. Hva faen er det du skal, egentlig? Jeg tar med slangen min, Nate. Æsj! Æsj, kom! Ikke... Det var nasty. Kobra slange da, herregud, slutt å tenke så gris. Oi, oi, oi! Jævlig, du! Ja, jævlig lang den var, ikke sant? Du prater litt høyt. Åh, det ser som hageslang som mamma og pappa er hjemme, jo! Ja, den har sånn grønt mønster. Ja, akkurat samme som vi har nå, tror jeg. Du vet, nå tror jeg det blir fest. Blir nok det. Det er for ball som er populær, det blir alltid fest. Hva slags blad er det der, da? Atle! Hæ? Du skjæringa på spillet her har mye bedre sko enn meg, det synes jeg er urettferdig. Oi. Ja. Jeg skal ødelegge TV-en deres for deg. Takk. Det er så mye rart her. Åh, der har vi da figurer fra Left 4 Dead 2, jo. Hva er det? Fuck, det er Boomer og Hunter og Charger og... It's ready! Tom! Jatle, men da er han på etterskudd. Vær så god. Hva er det for noe? Nei, det er en dokke. Vet du, jeg prøver å få ufaktisk gisle ned, men det er ikke så lett. Og så løp. Hun vil jo. Jeg ser bare de skyter bak henne da. Ok, kom hit. Kom hit. Oi, de kommer ned fra andre siden også! Den er satt i, men get the water running. Øy, vi må opp! Ja, jeg er der! Ja, så fiks det da. Du kommer til å dø, jeg bare føler det på meg. Slutt nå. Der, ja. Åh, crap. Åh, fy faen, her var det mange. Jeg vet, det var dritmange her. De kom ut fra veggen over ingenting. Ja, de har tydeligvis krasjet inn i huset da nede. Ok, skru på vannet. Ah, fy faen. Jeg har gjort det. Åja, jeg blir... Der, ja. Åja, nå må vi stå ved de bryterne da, kanskje. Atle? Hæ? Gå i garasjen til den andre, så er det et eller annet du kan åpne med klobaren din. Garasjen til den andre? Hva faen? Jeg vet ikke hva... Jeg skru på vannet igjen. Men, ok, hva faen? Hæ? Hva faen er du snakker om, Ida? Første garasjen? Ja, garasjen. Der du er? Nei, i det huset du er i. Crap! I garasjen der, så skal det være... Jeg gikk forbi den i stad. Det står en eske der. Ja, jeg fant den. Han fucking snapper ned. Det er papirull. Mission equipment var det, Ida. Nice. Det var noe vi faktisk trengte. Skal vi printe penger? Åh, hvis jeg bare kunne hatt sånn aim på CS, så hadde det vært perfekt. Du kan stille ned stensen her også, da, det gjorde jeg. Jeg treffet mye bedre med en gang. Nei, men aimen min er jo bra, sa jeg. Det er derfor jeg sa jeg skulle ønske aimen min var sånn på CS. Åh, ja, sånn er jeg, ja. Jeg har papirrull når vi trenger det. Åh, dæven, steiket! Åh, dæven, jeg skulle hatt! Jeg fikk en i trynet, for faen! Holy shit! Det ligger en diamant der! Painting, what? Oi. Haha, jeg tok en... Det er bra at du sa det greiene i deg, fordi det var sånn papirull, og det trenger vi nå. Faen. Hva faen er unken da? Er det en av de som har printer-ink? Nei. Ja, da var du på tur da. Faen er det en da? Kanskje det er i garasjen til en andre? Jeg tror jeg fant det. Ja, jeg fant det. Ja, nice. Jeg likte hvordan alle sto og kikket på, men satte liksom fiksa på... Oi, det ligger masse! Skal du ha bursdagspresangen din? Fy faen, Tom er fekk. Hæ? Skal du ha bursdagspresangen din? Nei. Det var en busk. Take the money! Å, penger. Penger da, kom igjen. Ok, vi kan printe mer! Print mer, herregud. Ja, vi sliter ikke enda. Au, what the... Der er han skyter fra, der ja. AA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 A
Jeg skjønte ikke en dritt, for jeg trodde det var Atle. Faen, jeg var skudd igjen, jeg. Du skulle ikke av strømmen nå, da. Jo. Akkurat det du sa det. Jævlig.
treit jeg går med den her, altså. Åh, må jeg seriøst være på andre siden der? Ja, vi må dit. Det er rundt hjørnet her, det, for faen. Ja, det er bare rett inn her. Åpne manhole. Clocker! Nei! Jeg har crowbar med meg. Jeg har det, jeg også. Jeg åpner det da. Vent da, la meg bruke saga min da, nå som jeg har tatt med meg. Ja, men da tar du lang tid. Nei, det gjør ikke det. Ok, greit da. Får jeg bruke saga en gang. Takk skal du ha. Jeg løp som en helvete ned, bare så dere vet det liksom. Jeg håper dere kommer etter. Du, jeg gikk feil vei for faen. Jeg følte etter deg, og så var det plutselig vekk. Åja, faen. Nei, jeg følte etter Tom, og så er han der nede der. Vet du faen hva som skjer? Vent på meg! Å, herregud! Det går bra. Jeg er så jævlig treg, Atle, så du kom deg fram. Åh, se på veggen da, Tom! Hva er det du driver med, Atle? Åh, 360 entry! Woo! Åh, jeg begynte å åpne seg baki der, da. Oi, oi, oi. Herregud, bare 275.000 av de der pengene, da. Hva faen sto det der, Atle, nå? Jeg er glad for at ikke vi fikk lov til å lage mer penger, liksom. Ja. Det var sånn helvete. Kom igjen. Penger! Åh, kom igjen, Eagle Attachment! Åh, jeg fikk maske! Alien! Ja, men den har jeg fra før, det er Alien-Velen, sant? Ja. Yay!